og velkommen tilbake til Norway Twins. Jeg er Pia. Jeg er Gro. Og i dag så skal vi smake på hva vi fikk i munchpakken vår forrige uke. Hvis ikke dere har sett den videoen, så er den linka i infoboksen under, sånn at dere kan se hvor ting var fra og sånne ting. Men vi bare setter i gang med smakingen. Første jeg vil smake på er den Cheetos her, som er da roasted corn flavor, som da er mais, noe som Guro kanskje ikke er veldig begeistret for. Jeg har alltid trodd det at Cheetos er noe av ostepopp. Det lukta godt. Men de ser ut som de er litt... Det kom det ikke noe sånn lignende sånn her fra Kim's eller et eller annet. Den oransje posen, det er vel kanskje fra Owl. Men i hvert fall, de ser sånn ut. Man smaker maisen, ja. Men den var gode, da. Nei? Jeg likte ikke den roasted-delen. Åja. For å være helt ærlig. Jeg synes den var grei, altså. Men nå liker ikke jeg liksom sånn grillet mais, for eksempel. Det synes ikke jeg er så veldig godt. Andre var bedre. Ok. Så skal vi smake på Eugenia Original. Dette er noen kjeks-greier. Dette tror jeg blir noen tørre greier. Jeg tenkte akkurat det samme, bare sånn, takk, yay! Åh, kjent på lukta. Åh, nei. Det lukta litt... Aha! Det er en... Knust. Det er en sånn dobbelt kjeks, med da sjokolade i midten. Så da... Nei. Alt for søtt. Ja. Og alt for tørt. Ja. Det var en bra oppsummering. Neste vi skal smake på er noen sånne karameller ting med Thomas Toget på. Det likte jeg. Ja, Thomas Toget så vi på når vi var litt. Og det var da druesmak. Og det er sånn som jeg sa, vet du, at det så ut som sånn... Jeg vil ha den blå. Dette må vi vise dere litt nærmere. De er lilla, men det regner vi vel egentlig med siden det er druesmak. Men er det tyggemi, eller er det bare karamell? Hakkperling. Lilla og lilla problem. Hyggelig. Au. Jeg svarer å ta hele munnen, da. Jeg tror ikke det er tyggemi. Nei. Den var veldig god. Den var beste hittil. Så er det da kardemomme cashewnøtter. Kardemomme, jeg vet ikke om jeg vet hvordan kardemomme smaker. Kardemomme er det du gjerne har i baking. Og det lukter veldig godt. Tja! Give me my nuts! Her. Det lukter ikke sånn kjempesterkt egentlig. Det lukter egentlig i brente mandler, spør du meg. Og brente mandler er sykt godt. Det er cashewnøtter. Det er sånn boller i nøtteform. De her var det beste. Me likey likey. Det fikk jeg lyst til å prøve å lage. Det er glutenfri, er det det du ser? Kolesterolfri. Kolesterol, hva heter det? Kolesterol. Siste tingen var disse sukkertøyene her, som vi var litt sånn utstikre på, men vi... Det er som en stor brusetablett. Ja, da bare... De var ikke så harde. Det smaker som en Dal Hearts. De var gode, men nøttene var helt klart det beste. Nøttene var best, og så karamellene, og så den, og så Cheetosen, og så den der... Cheetosen, den var bare... Det var good. Det var en bra boks, synes jeg. Det var en veldig bra boks, så nå har vi mye vi kan kose oss med her. Mye godt. Tusen takk for at dere så på. Trykk liker hvis dere liker at vi har delt opp sånn at vi viser dere hva vi får i en video, og smaker på det i en annen video. Vi ses i morgen, og så får dere ha en flott dag. Ha det! Ha det!